Takk, president. Regjeringen er jo veldig opptatt av at man skal kunne bruke den muligheten man har til å sende tilbake asylsøkere som kommer via trygge tredjeland som utlendingen selv har vært i før de kommer til Norge. Og det er selvfølgelig en mulighet som Høyre også støtter at må benyttes i stor grad der det er mulig. Men jeg forstår ikke helt hvorfor det at man er for det er en erstatning for at man også kan hjelpe personer ved å gi omplassering også til andre trygge tredjeland som utlendingen ikke har vært i før de kom. Det kunne ha ført til at vi kunne ha hjulpet enda flere på en mye bedre måte enn hva vi får til i dag. Og det er klart at dagens asylsystem har store hull og mangler som det å stå fast på status quo ikke løser. Det er jo det samme som Arbeiderpartiet tok til ordet for i forrige periode. Også stortingspresidenten har jo tidligere vært en tilhenger av den formen for asylmottak i tredjeland. Så mitt spørsmål er egentlig hvorfor ikke regjeringen ønsker å utforske muligheten for asylmottak i tredjeland? Statsråd Mehl. President, det er jo så langt ingen åpenbar god løsning når man snakker om en eventuell mulighet for asylmottak i tredjeland. Det som synes å være mest reelt av sånne type løsninger er den avtalen som er inngått mellom Italia og Albania, mens andre løsninger har jo blant annet blitt stoppet i retten, for eksempel Storbritannia sitt forsøk knyttet til Rwanda, etter det jeg kjenner til. I Norge så mottar vi ganske få asylsøkere, og vi har også svært få ubegrunnet søknader. Vår geografiske plassering gjør at vi får asylsøkerne enten via lovlige kanaler, som for eksempel Schengen-visum, eller at det er sekundær migrasjon innad i Europa. Og selv om det kunne vært et signaleffekt at asylsøkerne risikerer å bli sendt til et tredje land, så kan det også være sånn at hvis et land som er bundet av Dublin-reglene, enten det er oss eller andre, innfører asylmottak i utlandet, så kan det fjerne muligheten vår til å returnere innenfor Dublin-ordningen, fordi at man ikke kan være sikker på at asylsøkerne får en tilstrekkelig rettssikker asylvurdering. President, statsråden sier at det er ingen åpenbar god løsning som ligger på bordet, men det er jo heller ingen åpenbar god løsning å bare fortsette sånn som vi gjør i dag, hvor det også er millioner av mennesker som legger på flukt, flere tusen som også dør i forsøket på å komme til Europa, og hvor vi ikke klarer å hjelpe flere på en effektiv måte som vi kunne ha gjort hvis vi også hadde i alle fall utforsket muligheten for og begynte å jobbe for et system hvor man også fikk beskyttelse i tredjeland. Og i argumentasjonen så er det jo egentlig primært knyttet til ankomstene til Norge, at statsråden ikke vil gjøre det her, men Høyre tar til ordet for at vi ser på muligheten for asylmottak i tredjeland, primært for at vi skal klare å hjelpe flere av de menneskene som er på flukt i verden. Så når det er 100 millioner mennesker på flukt, så har vi et ansvar for å prøve å gjøre noe annerledes, ikke bare stå fast på politikken sånn som den har vært, av hensyn til at systemet er rigget sånn som det er i dag. Så jeg opplever egentlig ikke at det er et svar på spørsmålet om hvorfor regjeringen ikke vil ta et initiativ til også å koble seg på andre land for å hjelpe flere mennesker som er på flukt i verden i dag. Statsråd Mehl. President, her blandes det litt forskjellige ting, sånn som jeg oppfatter spørsmålet til representanten. Det er ganske mange ting Norge gjør for å hjelpe mennesker som er på flukt, som ikke handler om asylmottak i tredjeland, så det er ikke noe at man bare lukker øynene og fortsetter med alt vi har gjort før i tiden. Blant annet så jobber Senterpartiet og Arbeiderpartiet i regjering med en solidaritetspott under Utenriksdepartementet, som nettopp skal gå til å bruke midler på tiltak i forskjellige land som huser for eksempel store flyktningbefolkninger, internt fordrevne, andre migranter. Vi tar imot overføringsflyktninger gjennom UNHCR. Vi satser på politisamarbeid for å avdekke grensene, kryssende kriminalitet, menneskesmugling. I tillegg så har det også nå akkurat skjedd en utvikling i EU, hvor man har kommet videre med regelverksutvikling, blant annet for å sørge for bedre og mer retur. Og retur er jo Norge er veldig opptatt av, at vi må lykkes med for å stoppe migrasjon inn til Europa.